skal jeg rette på oppgave R32, eller R23, eller en variant av R23. Vi har en syklist som sykler 220 meter, så vi har en strekning på 220 meter. Og med konstant fart, og bruker 50 sekunder på strekning, altså tida er 50 sekunder. Og så lurer vi på hva farta er. For å finne ut farta, da bruker jeg formlene. Jeg bruker formelen for fart når det er bevegelse med konstant fart. Og det er da S delt på T. Så det blir 220 meter delt på 50 sekunder. Da tar jeg og regner det ut. Ja, det blir jo 4,4 meter per sekund. Og så har vi spørsmål B. Hvor langt sykler hun på 1100 sekunder? Hvor mye blir det? Altså, i en time er det 60 ganger 60, det blir 3600 sekunder. Så 1100 er ca. en tredjedel av det. Det blir da rundt 20 minutter, så bare for å... Det er greit å... Når tallene blir oppgitt i en enhet som vi er ikke vant med, i alle fall ikke med, når det snakker om 1000 sekunder, vi er ikke vant til å snakke da, bruke da sekund. Så da er det greit å gjøre om i hodet, sånn at man alltid holder litt kontroll over hvilken situasjon man er i. Så kan man vurdere, så er man da i stand til å vurdere om bedre vurdere om resultatene blir riktige. Så hvor langt sykler hun på 1100 sekunder? Så nå sier jeg at tida er 1100 sekunder. Og så bruker jeg formelen for strekning, som er T ganger V. Og da blir det 1100 sekunder ganger for hun. Vi antar da at hun fortsetter å sykle med den farten, 4,4 meter per sekund. Så 1100 ganger 4,4, og det er 4840. Og siden jeg har brukt meter per sekund og sekund, så blir svaret i meter. Så jeg kan også si at vi har brukt S-enheter, så da blir svaret med S-enheten til strekning som er meter. Så ca. 5 kilometer da. Og hvis du tenker 4,4 meter per sekund, ca. 5 meter per sekund, i kilometer i timen, hvis vi ganger med 3 i stedet for 3,6, så får vi 15, så sykler rundt 15 kilometer i timen, og så sykler hun i 20 minutter, som er en tredjedel av en time, så det blir da en tredjedel av 15 kilometer, og det blir 5 kilometer. Sånn at da kan vi egentlig, da er vi egentlig ganske trygge på at vi har riktig svar. Og så se hvor lang tid bruker hun på å sykle 2,5 kilometer, så nå er det strekninger som er kjent, 2,5 kilometer. Det er ikke en S-enhet, så vi regner om til S-enheten for strekning, som er meter, da ganger vi med 1000. Og så blir tida, så her bruker vi egentlig den oppgaven, bruker vi de tre formlene for fart, strekning, tid. Så her er tida, det blir S-strekninga delt på farta. Så det blir 2500 delt meter, delt på 4,4 meter per sekund. Så det tar vi på kalkulatoren. Det blir 500, og da runder jeg av. Jeg beholder bare to gjeldende siffre, så 570. 570 sekund. Og 570, det blir altså cirka en sjettedel av en time, så cirka 10 minutter. Så hun bruker cirka 10 minutter på 2500 meter. Og det passer også, hun brukte cirka 20 minutter på 5 kilometer.